skal jeg lære dere hvordan vi lager det kjente reinsdyrsmørbrødet fra Kalmarsjakk. Såkalt jakklubbsandwich. Men før vi begynner må vi ha slappe helt av. Hvordan slapper vi helt av? Med massasje. Neida, neida, neida. Med boblebad. Neida, neida, neida. Med sprit. Jatta, jatta, jatta. Ja. Så avslappa. Ja. Så må vi lage mat. Hvor er reinsdyret? Ikke noe reinsdyret. Ikke noe reinsdyret. Jada, jada, jada. Da får vi heller lage snøscootersandwich. Først så trenger du to store skiver brød. Jada, jada. Og så lite grann smør. Jada, jada, jada. Litt smør. Jada. Og så... pålegg. Pålegg er viktig. Vi må ha pålegg. Jada, jada, jada. Men hvordan tilbereder vi en snøscootersandwich? Skal den grilles? Neida, neida, neida. Skal den ristes? Neida, neida, neida. Den skal drikkes. Det skal vi se. Hva skal vi gjøre? Kanskje vi har glemt en del bolig. Litt grann i sånn. Nå får vi håpe at det ikke har vært for mye smør. Og så ses vi igjen neste uke. Skål!